Klaksvíkar Høgskoi en minnomsbreyt og vi har nemgar ur Norrøtjen, Klaksvík og Ærasteier, men øysene nok så fitta nemgar ur Østrøtene. Det kommer helt norran av øye til Klaksvíkar skola. Vi halda til av tekniska skola i Klaksvík, og tøknen fram urgå, så heter det en helt moderne over nudskole. Flokkan kjennes vel, og det et godt og tryggt sammenhalt i middelen av lær, øysene middelen nemgar og lærere. Så om man husker å få seg en av vår utbygging, så Klaksvíkar Høgskoi et sera godt tilbud. Jeg valgte for å ha for Klaksvík, til at det nærmere vi her som bygve, at det ikke så lett for til Klaksvíkar mot til for til Kampsdal, og til at det 2 år siden for 3. Utlært timpmauer, og arbeider vi til 6 år. Og jeg valgte så å prøve å komme her til HF. Hvor kører du for å bo i Kampsdal for førskolen, altså i Klaksvík? Jeg vet ikke hva jeg skal si det. Jeg gikk ikke i skole i Åren, i Sittholtene, Tempor, og jeg damte vel være i skolen, så jeg kom bare etter. Skolen nok så nødger, eller bygningen nok så nødger. Det nok så dårlig å være, vi kan gå en flokk, og ja, men det var bare å leve. Början var det allt bara skarpa, bara som att skulle komma alltså för känna annan. Ja, jag hade vi ta gott sammanhalt. Öll kunde ta sig kunna. Smär damer det väl. Jag hade kört det kunde bli bättre. Och Sammanhalt och tränare. Ja, tränare. Och omstöver.